God morgen alle sammen. Mitt navn er Ole Jakob Sending. Jeg er forskningssjef her på NUPI, og det er en stor, stor glede å ønske velkommen til boklansering. Før jeg fortsetter, skal jeg nevne at arrangementet streames. Så skru av telefonene og tenk nøye gjennom hva dere skal si, for det kommer til å ligge der ute på eteren til evig tid. Bjørn Skogmo, tidligere toppdiplomat i UD, har skrevet en bok som står her. Visjonen om en bedre organisert verden. Fremskritt og motkrefter. Og det er ekstremt hyggelig for oss her på NUPI å kunne være vertskap for lanseringen av den boka. Kanskje særlig fordi NUPI også i år fyller 60 år. Dette er første arrangementet i en serie i løpet av 2019 som skal markere vårt jubileum. Det er lenge siden jeg har sett så mye kunnskap samlet i ett rom om norsk utenrikspolitikk. Så jeg gleder meg til diskusjonen, og jeg gleder meg til å høre på Bjørns fortelling om boka. Men før vi kommer dit, så skal min gode kollega Sverre Loggård si noen ord om Bjørn Skogmo. Så skal da Bjørn presentere boka, og så blir det selvfølgelig tid til diskusjon og spørsmål og kommentarer etterpå. Velkommen. Seminaret, boklanseringen, har ett midtpunkt, en hedersgjest. Bjørn Skogmo, som har festet sine erfaringer fra et langt liv i utenrikstjenesten til papiret. Selv vil du sikkert si at dette seminaret skal ikke dreie seg om deg, men om de sakene som du har jobbet med, og det skal det. Og der er overskriften «Visjonen om en bedre organisert verden», tittelen på boka, som altså lanseres denne morgenen. Men siden det dreier seg om dine personlige erfaringer med multilateralt diplomati og internasjonal politikk gjennom 50 år, så er det naturlig å si noen ord om menneske, Bjørn Skogmo, også. Du får stå ut med det. At seminaret skjer på NUPI, det skyldes jo blant annet at du i årenes løp har tatt noen avbrekk i tjenesten for å være her og skrive og lade batteriene. Og selv er jeg glad for å få lov til å lede dette seminaret, for det er en ære. Og det er veldig hyggelig å se så mange erfarne mennesker her i dag. Veldig hyggelig, som Ole Jakob sa, at det er så mye kunnskap i forsamlingen. Før jeg gir ordet til hedersgjesten, skal jeg derfor prøve å gi et riss av mannen i beretningen. Bjørn er, som de fleste vet, fra Namdalen, og for deg som for så mange andre i din generasjon, har det vært en klassereise. Du skriver at når du ser deg tilbake, så føler du deg som en Forrest Gump, som har fått være med på mange viktige begivenheter og prosesser i din samtid, uten helt å skjønne hvordan eller hvorfor. Mye skjer jo tilfeldig i unge år. Men å kvale inn kan ikke ha vært ditt problem, kvale inn i utenrikstjenesten. Og du har jo ikke alltid hatt grunn til å kjenne det som noen klassereise heller. For det verdigrunnlaget du fikk med deg ved reisens begynnelse, var sikkert av like høy kvalitet som noe av det du støtte på senere. Og sånn sett er det mange andre som har hatt en reise å gjøre i møte med deg. I kulturen i Nord-Trøndelag lå det respekt for de som mestret det de holdt på med, og som leverte det de lovet, de som var til å stole på, uten å gjøre for mye ut av det. Du skriver om din far at han ikke sto i første rekke når oppmerksomhet skulle fordeles, men at han hadde lett for å vinne andres tillit. Han hadde en stille verdighet som bare var der uten å virke påtrengende. Og i din fars bilde ser jeg veldig mye av deg.
Du skriver at du har hatt en livslang ambisjon om å gjøre alt du kan for ikke å fremstå som selvopptatt. Sterkt dette. Ikke å stikke deg fram unødvendig. Og vi som kjenner deg vet at du har lyktes rimelig bra med det. Tryggheten må ha blitt befestet gjennom skole og studier. Dårlige eksamensresultater kan jo skjule betydelig begavelse, for eksempel fordi at kandidaten har vært opptatt av andre ting i studietida. Men toppkarakterer lyver ikke. Og Bjørn var i mange omganger, som dere kan gjette, kullbeste og best i så mangt de senere år også. Det er en ener vi skal høre fra i dag. I boka skriver du riktignok om dette med selvironi, som jeg holder for å være den høyeste formen for humor. Og jeg er fristet til å gjengi et eksempel fra boka. Og da er vi tilbake på 60-tallet, og det dreier seg om grunnfag i statsvitenskap. Og du er oppe til eksamen, og kullbeste etter skriftlig eksamen er da Bjørn Skogmo, karakter 1-9. Og de som snek seg under totallet på den tiden, de hadde altså gjort det særdeles bra. Andreplassen havna på 2-2, så det var et gap der. Han het Einar Førde. Einar Førde, som, vel, det skulle jo være muntlig eksamen. Og Einar Førde, ordhag, formuleringssterk, allerede på god vei til å bli norgesmester i flåkjeft. Han snakka seg opp 2/10. Og Bjørn har da litt moro av å påpeke at han snakket seg ned et hakk. Så de endte begge to på 2-0, men Bjørn var altså fortsatt i toppen. Og så sier du at dette gjentok seg. Bjørn snakket seg ned et hakk, men underslår at han fortsatt var på toppen av lista. Og det er fristende å karakterisere hans omgang med egen innsats med de samme ordene. Snakke den en smule ned. Jeg har møtt noen fremragende mennesker som har vist sin storhet i det. I Bjørns tilfelle blir innsatsen i hvert fall ikke snakket opp. Han var var for det. Og etter å ha skrevet ganske inngående, i boka altså, om utarbeidelsen av stortingsmelding nummer 11 fra 1989 om Norges deltakelse i internasjonalt samarbeid, hvor han spilte en hovedrolle, en av mange, sier han, så tilføyer han typisk nok: min egen rolle i utarbeidelsen av meldingen må ikke overdrives. Mange, jeg vil tro de fleste, fristes til å gjøre det motsatte. Visjonen om en bedre organisert verden er Knut Frydenlunds overskrift, og den ga retning til Bjørns innsats i utenrikstjenesten. Frydenlund på sin side trengte noen som kunne gi systematikk, struktur og form til analysen av internasjonale utviklingsprosesser, og hvordan ulike deler av det norske samfunn kunne bli berørt. Bjørn ble vår fremste talsmann for multilateralisme. I dag utfordres og undergraves det multilaterale samarbeidet. Samtidig er det viktigere enn noensinne, og det må finne nye veier. Og jeg går ut ifra at vi får litt tid til å diskutere det. Dine analytiske egenskaper og formuleringsevne har vært etterspurt gang på gang når noe skulle skrives. Din operative kapasitet likedan når ting skulle settes ut i livet. For mange av dine samtidige byr boka på et spennende gjensyn med mennesker og saker. Og for de yngre gir den et fascinerende innblikk i utenrikstjenestens vesen, i det multilaterale diplomatiets egenart og i norske utenrikspolitiske prioriteringer. Du har jobbet i FN i New York, vært ambassadør i Genève og Paris, spesialrådgiver for Gro og stått i fremste rekke i mange andre sammenhenger. Men den multilaterale arenaen har vært hovedsaken. Om Paris-tiden skriver du riktignok
at å være Norges ambassadør i Frankrike er et av de største privilegier man kan oppnå i vår utenrikstjeneste, men kapitlet om den tida er forholdsvis kort. Det er ikke i det bilaterale samvirket at du har hatt din sjel og ditt hjerte. Boka ligger utenfor. Den kan kjøpes. Den er tjukk, men skrevet slik at man kan velge og vrake i kapitlene. Kjære Bjørn, takk skal du ha for at du har tatt deg tid til å skrive denne boka, og for at du er med oss i dag. Og nå er ordet ditt. Vær så god. Takk skal du ha, Sverre. Det var bare så alt for meget. Det er en ganske stor dag for meg, dette her. Det representerer, boka representerer 5 års arbeid, som igjen oppsummerer 43 år i utenrikstjenesten. Så jeg er veldig glad og litt rørt for at så mange, både gamle venner og andre interesserte, har møtt fram her i dag. Da jeg slutta i UD i 2012, så var det noen, ikke mange, som sa at jeg burde skrive litt om det jeg hadde vært med på. Jeg var opprinnelig ikke altfor tent på det. Jeg hadde tenkt å finne ut om livet hadde andre ting å by på enn å sitte bak et skrivebord og en PC. Men jeg begynte så smått da å rydde i kjellerboder, i skuffer og skap, også i hukommelsen. Og så fant jeg ut at det var mye jeg ikke riktig klarte å kaste. Jeg fikk en oppfordring om å holde et kåseri i UD om et multilateralt tilbakeblikk. Og så begynte jeg sånn smått. Jeg begynte med familie og oppvekst og skrev mest for familien, men det har Sverre allerede kommet inn på, så det skal jeg ikke komme inn på her og nå. Men på spørsmålet om hvorfor jeg har brukt så mye tid på dette her, så har jeg i hovedsak 3 motiver. Det første, det rene sysselsettingsmotivet. Det å gå fra en jobb som jeg i alle disse årene, i hvert fall mesteparten av disse årene, har oppfattet som givende og meningsfylt, og til plutselig en dag ikke å ha noe å gjøre, det er en av livets store overganger. Så jeg måtte finne på noe, og dermed så satte jeg meg tilbake bak skrivebordet. Den andre og viktigere grunnen heter Knut Frydenlund. Jeg hadde det privilegium å være hans sekretær på 70-tallet, fra sommeren tidlig høst 1974 til våren 1979. Det var ikke noe egentlig sekretariat for utenriksministeren den gangen. Det var i grunnen bare meg og en pressetalsmann. Så jeg kom ganske nær utenriksministeren, og særlig når det gjaldt de globale spørsmål. Når det gjaldt sikkerhetspolitikken, europapolitikken, handelspolitikken, så hadde han andre og mer kompetente rådgivere i departementet enn meg. Men på det globale området så fant han ikke så mange andre, og siden jeg delte hans interesse også for disse tingene der, så hadde vi ganske god og tett kontakt om dette. Knut Frydenlund døde jo så altfor tidlig, like før han ville ha fylt 60 år. I sin tale ved begravelsen så sa Gro at han var en av etterkrigstidens store, en politiker av internasjonalt format. Det er ikke skrevet noen biografi om Frydenlund. Det kan ikke jeg gjøre heller, men jeg ville gjerne bidra til at hans visjon for norsk utenrikspolitikk ikke forvitrer, og at den ikke blir glemt. Så det har blitt den røde tråd i fortellingen. Så var det en faktor til. Jeg fikk en oppfordring fra en tidligere kollega, som het mellom oss, Åsløge Haga, som sa at Bjørn, du har jobbet med mange sider av multilateral politikk, og historien om norsk multilateral politikk er ikke skrevet. Du bør skrive den. Jeg var egentlig heller ikke da alt for positiv. Hun var ganske påståelig. Jeg ble av og til litt irritert, for dette ville være et mye større prosjekt enn det jeg følte jeg kunne påta meg. Det er mange deler av vår multilateral politikk jeg ikke har jobbet med. Ikke jobbet med finansinstitusjonene, ikke om de Roma, Nairobi, Paris-baserte institusjonene. Jeg har jobbet med
New York-institusjonene bare når jeg har vært der, og det samme med Genève. Men så slo det meg etter hvert at jeg kanskje kunne bidra med et tversnitt. Kanskje jeg kunne peke på noen av de lange linjer i vår multilateral politikk. Kanskje fortelle noen historier som ikke er fortalt. Kanskje fortelle av og til også om historien bak historien. Så dermed var jeg i gang. Jeg skal ikke gå inn på dette med kapitlene om barndom og oppvekst. Sverre har dekket noe av det. Det er ikke påbudt lesning, men jeg tok det med, for det er kanskje, det har vært litt viktig for meg. Jeg har skrevet litt for familien, men også fordi det har definert det prisme som jeg har ligget til grunn for den måten jeg har jobbet på og den måten jeg har vært på. Visjon om en bedre organisert verden. Hva går den egentlig ut for? Det er nå i neste måned, akkurat 50 år siden, Knut Frydenlund holdt sitt foredrag Lille land var nå. Og det er på mange måter mye av hans visjon ligger i det foredraget der. Som titlen på foredraget tilsier, så var dette i utgangspunktet en småstatsfilosofi. Dette var et drøyt halvt år før den første olje ble funnet på Ekosok, så Norge var et mindre land den gangen enn vi er blitt senere. Han pekte på at Norge med vår utadvendte økonomi måtte forholde oss til en internasjonalisering av økonomien, enten vi ville eller ikke. Og det måtte vi utnytte ved å spesialisere oss på områder hvor vi hadde spesielle forutsetninger. Som et lite land var vi da avhengig av organiserte samarbeidsformer, regler, normer som kunne beskytte også de små lands interesser. For dette, en slik holdning ville øke avhengigheten og dermed sårbarheten også for et land som Norge. Det var derfor i små lands interesse å få internasjonalt samarbeid i organiserte former, sånn at vi gjennom medbestemmelse i internasjonale organisasjoner kunne gjenvinne noe av den selvbestemmelse som gikk tapt på grunn av den økonomiske internasjonaliseringen. Han så det var i Norges interesse med et mer forpliktende internasjonalt samarbeid. Han var jo en sterk tilhenger av europeisk integrasjon. Men også fordi at han ville at stormaktene måtte også underkastes regler, slik at man unngår situasjoner hvor det var bare det sterkeste rett som det var. Han ønsket en systematisk kartlegging av internasjonale trender som påvirket oss. Internasjonaliseringen på den ene side, en sentraliserende faktor, og maktspredningen på den annen, en desentraliserende faktor. Han var opptatt av utenrikspolitikkens nye oppgaver, ikke bare forholdet mellom stater, men hvordan stater skal forholde seg til felles utfordringer. Det var en pragmatisk skritt-for-skritt-versjon. Det var ikke en visjon om et overnasjonalt utopia, men gjennom det han kalte en funksjonsinternasjonalisme, så han for seg at vi kunne bidra til å skape et finmasket nett av samarbeid over landegrensene som kunne virke fredsskapende, ikke minst i Europa etter annen verdenskrig, men som også kunne binde kjempende supermaktene mer til bakken. Det var en iherdig søken etter et helhetssyn, et konsept for norsk utenrikspolitikk, som man kunne bruke både for de daglige avgjørelser og for de mer langsiktige retningslinjer for norsk utenrikspolitikk. For meg var dette der, for det var ingen enkeltdeler her som var spesielt revolusjonerende eller radikale, men for meg utgjorde den visjonen både en ramme og en retning for norsk utenrikspolitikk. En ramme fordi den inkorporerer både sikkerhetspolitikken, europapolitikken, handelspolitikken og den globale politikk, og en retning om at det nesten alltid vil være i Norges interesse å bidra til en utbygging av internasjonale samarbeidsformer. Jeg hopper til året 1973. Da kom jeg tilbake etter min første utenriksstasjon i Ankara. Jeg har skrevet et kapittel om det også, det står i boka. Da ble jeg den første saksbehandler i UDs første avdeling for planlegging og utredning, under en av de store legender i norsk utenrikspolitikk, Einar Anstensen. Jeg har prøvd å skrive også innimellom noen profiler av noen av mine kolleger, som da er i ferd med å gå i glemmeboka. Og Einar Anstensen var en av dem.
I den boka, eller i den jobben, så var det særlig to spørsmål jeg fikk i oppgave å jobbe med. Det ene var Henry Kissingers Year of Europe. Kissinger, som da akkurat det året fikk opprykk fra å være National Security Advisor til å bli USAs utenriksminister, lanserte tanken for han ville reparere transatlantiske forbindelser etter de påkjenninger det hadde vært utsatt for gjennom Vietnamkrigen. Så jeg ble satt av å skrive instrukser til NATO-delegasjonen om hva Norge burde mene om disse spørsmålene. Et av de mer problematiske spørsmålene var Kissingers bruk av uttrykket linkage. Og dette går inn på Norges forhold til USA, som er også en gjennomstrømmende faktor i mange av de kapitler som følger. For Kissinger var linkage i første rekke en strategi mot Sovjetunionen. Sovjetunionen burde ikke komme unna med støtte til ekspansjonistiske og radikale krefter i den tredje verden, samtidig mens de høstet the benefits of the taunt. Men dette begrepet ble også til dels brukt mot oss som allierte. Altså til gjengjeld for amerikanske sikkerhetsgarantier, så var det en viss forventning i Washington om at vi støttet amerikansk politikk også på andre områder. Og for oss var det i og for seg naturlig nok og greit nok på det sikkerhetspolitiske. Men når det kom for eksempel til spørsmål som støtte til frigjøringsbevegelser, som vi så som ikke som et uttrykk som for sovjetisk ekspansjonisme, men som en naturlig oppfølging av avkolonialiseringen. Så det var en spennende prosess. Jeg fikk også oppdrag av å være UDs representant i den første stortingsmeldingen om petroleumsvirksomhetens plass i det norske samfunn, som igjen skapte utfordringer i forhold til våre allierte, spesielt etter oljekrisen i 73. Så det var en spennende periode. I 74 begynte jeg da hos Frydenlund som hans sekretær, og måtte sette meg inn i både dette foredraget hans og hans tenkning omkring denne visjonen. En visjon er i seg selv ikke en politikk. Den må konkretiseres, og det må også han må ha ryggdekning i Stortinget for å ta den videre. Så konkretisering av visjonen ble en viktig utfordring i de årene på 70-tallet. Hvordan gjorde man det? For det første var det jo gjennom deltakelse i internasjonale forhandlingsprosesser. Den klart viktigste for Norge var jo FNs havrettskonferanse, som la grunnlaget for en bedre orden knyttet til verdenshavene, og som er et av grunnlagene for Norges velstand og utvikling. En annen faktor var utviklingslandenes krav om en ny økonomisk verdensorden. Det gikk jo ikke fullt så bra, men det ble nedlagt ganske mye arbeid fra vår side for å prøve å finne kompromissløsninger. Og her kom jo da daværende statssekretær Thorvald Stoltenberg til å spille en særlig viktig rolle. Den tredje prosessen var regional, konferansen om sikkerhet og samarbeid i Europa, og dens oppfølging, som også var en ressurskrevende og viktig innsats for Utenriksdepartementet i den perioden der. Det var også andre prosesser på menneskerettigheter og på nedrustningsområdet, som også krevde mye oppmerksomhet. I tillegg til disse prosessene så la Frydenlund mye arbeid i utenrikspolitiske redegjørelser for Stortinget, som fortsatt er ganske nyttig kildemateriale, i hvert fall for meg når jeg holdt på med dette her, men også gjennom stortingsmeldinger. Det ble fremmet stortingsmeldinger om utviklingspolitikken, om nedrustning og rustningskontroll, en stortingsmelding om Norge og det internasjonale menneskerettighetsvern, som jeg fikk i oppdrag å sluttredigere. Og så varslet han i 77 en sektorovergripende melding om Norges deltakelse i internasjonalt samarbeid. Det tok UD 12 år å produsere den meldingen, så den ble da ikke lagt fram før i 1989, etter Frydenlunds død og under Thorvald Stoltenberg. Jeg har skrevet et lengre kapittel om arbeidet med den, som ble skrevet i en annen tid, under inntrykk av ganske raske endringer i internasjonal økonomi. Gorbatsjov ved makten i Sovjetunionen, mot slutten av den kalde krigen, viktige initiativ i Europa, veien mot det indre marked. Så det var ingen helt enkel melding å skrive.
Det som jeg tror ble stående for meg, det viktigste der, at vi klarte å komme fram for første gang til en definisjon. Hva er egentlig Norges utenrikspolitiske interesser? Det var faktisk ikke definert tidligere. I hvert fall kunne ikke jeg finne i noen av de dokumenter jeg gikk gjennom på den tiden. Så vi kom fram til en treledet definisjon av norske interesser. For det første, de interesser vi har alene. Norges særinteresse, som følger av vår beliggenhet, vår kultur, vår økonomi, våre naboer. For det andre, de interesser vi deler med andre land. Det er jo grunnlaget for vår sikkerhetspolitikk, medlemskapet i NATO. Og for det tredje, at det er norsk interessepolitikk, at verdenssamfunnet finner fram til felles løsninger på internasjonale utfordringer. Det var litt nytt. Men det ble jo skrevet nettopp under innflytelse av Havrettstraktaten og av det innspill som kom midt i prosessen fra Verdenskommisjonen for miljø og utvikling, som jo Gro ledet, og som jo også betonte det at vi, med titlen Our Common Future, at det er i vår interesse å komme fram til felles internasjonale løsninger. Jeg glemte å trekke på klokka, så nå vet jeg ikke lenger hvordan jeg legger den. Etter årene med Frydenlund så kom jeg til FN-delegasjonen i New York i 79. Norge var medlem av Sikkerhetsrådet, så jeg har skrevet et eget kapittel om arbeidet i Sikkerhetsrådet. Johan Løvvann som sitter her var jo med på dette her, Ole Petter, jeg vet ikke om han er her. Det var en spennende tid, og det var utrolig interessant og lærerikt å se hvordan rådet fungerer. Det var mye sørlig Afrika, hvor vi hadde ganske sterke synspunkter og interesser. Sluttspillet av Rhodesia-konflikten som førte til et fritt Zimbabwe. Krevende forhandlinger om Namibia. Apartheid-regimet som drev bombing i nabolandet og som hadde en brutal undertrykkelsespolitikk som da skapte et sterkt engasjement i Norge for å se hva kan vi gjøre for å endre på dette. Og som gjorde at vi måtte jobbe mye også multilateralt, med, særlig med sanksjonsspørsmålet. Det var mye Midtøsten. Mange av de saker som fortsatt står på dagsordenen for Midtøsten kom på dagsordenen for Sikkerhetsrådet i vår periode. Gyldigheten av den 4. Genève-konvensjonen og Israels bosetningspolitikk, Jerusalems status, Golan, palestinernes rettigheter. Men det som var av særlig betydning og interesse for oss var situasjonen i Sør-Libanon, hvor vi hadde gjort en større investering gjennom å sende 1000 norske FN-soldater til UNIFIL. Jeg skal ikke si mer om Sikkerhetsrådet, men som sagt, det var en erfaring som var satte røtter. Jeg har skrevet et lengre kapittel, sikkert alt for langt, om arbeidet i generalforsamlingen. Det var mye av de samme sakene, konfliktsakene. I tillegg så fikk vi jo hele nedrustningsdebatten på begynnelsen på 80-tallet, som var en intens debatt også i FN om dobbeltvedtaket, NATOs dobbeltvedtak, som stilte også Norge overfor krevende avveininger. Det som jo jeg fulgte med særlig interesse var FNs fredsvarende operasjoner. Det UNIFIL-situasjonen i Sør-Libanon ble jo da enda mer krevende etter den israelske innmarsjen i Sør-Libanon i 82. Hvor UNIFIL ble liggende bak de israelske okkupasjonslinjer. Israelerne rykket jo helt fram til Beirut. Det var mye debatt, også i Norge, om hva FN skulle gjøre. FN-styrken ble kritisert for å være ineffektiv, og for meg, det var på ett nivå så var det sant. Den kunne ikke utføre sitt opprinnelige mandat midt under den israelske okkupasjonen. På en annen synes jeg det var litt urettferdig at kritikken om ineffektivitet skulle bli rettet, blant annet mot norske FN-soldater. Så jeg var litt mer opptatt av hvordan, for de problemer styrken stod overfor var åpenbart politiske, mer enn operasjonelle. Så jeg søkte og fikk et sabbatsår her på NUPI, som endte i en bok om hvilken rolle FNs sikkerhetsråd
spiller i styringen av en FNs fredsbevarende operasjon. For jeg tror nøkkelen ligger der. I Sikkerhetsrådet så sa de fem faste medlemmers formulering av et mandat, et presist og gjennomførbart mandat, og i hvordan en FN-styrke kan få ressurser nok til å oppfylle det mandatet. Det resulterte da i en bok som kom ut da i 1989 på et amerikansk forlag om nettopp UNIFIL. Slutten på 80-tallet og årene rundt 1990 var en spesiell periode. Det var Gorbatsjov og Reagan hadde kommet til enighet om den INF-avtale om mellomdistanseraketter i Europa, som nå er under meget sterkt press. Begge stormaktene begynte etter hvert å snakke om en ny verdensorden, som da skulle erstatte den kalde krigens verdensorden. Det var mye optimisme. Verdenskommisjonen for miljø og utvikling hadde presentert sin rapport på høsten 1987. Og det var mulig å håpe på et internasjonalt samarbeid som kunne bidra til å skape en mer bærekraftig fremtid. Det varte jo ikke så alt for lenge. I 1990 så invaderte Saddam Hussein Irak. Man fikk den første Gulfkrigen. FN fikk enorme oppgaver på nesten hele feltet. Gjennom en resolusjon som i FN-miljøet gikk under navnet «The Mother of All Resolutions», og som vanlig fikk ut tilstrekkelige ressurser for å gjennomføre dette mandatet. Somalia brøt sammen, samtidig med en hungerkatastrofe, som førte til behov for å beskytte humanitære hjelpesendinger og innsettelse av en ny FN-operasjon i et land uten regjering, uten noen som helst fungerende statsmakt, og igjen da med litt for få ressurser til å klare en så krevende oppgave. Det tidligere Jugoslavia gikk i oppløsning. Selvstendighet først for Slovenia, så Kroatia, så Bosnia. Og som jo utløste en av de mest blodige borgerkriger vi har sett i Europa etter annen verdenskrig. Igjen var det FN som måtte tre til gjennom den største FN-operasjonen noensinne, UNPROFOR, hvor vi gikk inn. Jeg var etter en periode som chargé d'affaires ved delegasjonen i Genève, så ble jeg ambassadør for peacekeeping i UD i Oslo, så vi måtte følge hele den utviklingen veldig tett på hvordan vi skulle liksom bidra til å finne svar på de utfordringer FN og fredsbevarende operasjoner gikk gjennom i overgangen fra de tradisjonelle operasjoner, som i hovedsak gikk på å overvåke våpenhvile mellom stater, til utplassering midt i brutale borgerkriger. Her var Norge helt fremme i debatten, ikke minst takket være Johan Jørgen Holst, som jo kom fra NUPI, som hadde vært forsvarsminister og som måtte overta som utenriksminister da Thorvald ble utnevnt som FN-megler for Bosnia i 1993. Så det har jeg skrevet en god del om, denne utfordringen som FNs fredsbevarende operasjoner sto overfor. Et kapittel også om da NATO begynte å oppdage peacekeeping gjennom det som heter North Atlantic Cooperation Council, som var det første åpningen mot de tidligere sovjetdominerte land i Østeuropa. Jeg ble utnevnt da til FN-ambassadør i Genève i begynnelsen av 1994. Jeg var veldig heldig med valg av tid, for 1990-årene var en ganske gyllen tid for multilateralt samarbeid. Den kalde krigen var slutt. Nord-sjør-motsetningene ble litt neddempet i og med at de mer radikale medlemmer av utviklingslandet hadde mistet den støtte de hadde fått tidligere av Sovjetunionen. Vi fikk på plass viktige internasjonale avtaler, Rio-konvensjoner på miljø og utvikling. Det minner meg om at jeg hadde hoppet over den tiden jeg hadde på statsministerens kontor i arbeidet med oppfølging av Verdenskommisjonen for miljø og utvikling og forberedelse til Rio-konferansen. Jeg har skrevet et eget kapittel om hvordan det var å jobbe for Gro, som dere kanskje som
Jeg håper det kan være interessant. Jeg har skrevet egne kapitler om Genève-tiden. Hvordan var det egentlig å være medlem av EU? Jeg var medlem av EU fra mai 1994 til folkeavstemningen i september, og som førte til at vi måtte ikke lenger være medlem av EU. Og det var jo i og for seg ikke noe nytt. Men det som var nytt og betydningsfullt for oss, var at det nordiske samarbeidet endret karakter. At det forvitret. At vi, det var ikke lenger. Det ble mye vanskeligere å opptre som en samlet nordisk gruppe, som hadde vært en av våre viktigste ressursbaser i FN-samarbeidet. Jeg har skrevet et kapittel om massemord og massakrer. Srebrenica, folkemordet i Rwanda, som gjorde et dypt inntrykk på meg og på alle andre som jobbet nært det. Jeg har skrevet et eget kapittel om den humanitære innsats som fulgte særlig i Great Lakes-området og i Kongo. Også ut fra at jeg i den perioden, i praktisk talt i to år, var formann i UNHCRs FN-høykommissær for flyktningers eksekutivkomitee, så jeg måtte følge dette her veldig tett på hvordan vi kunne støtte opp under den humanitære innsats i en av de største humanitære katastrofer i vår tid, og som faktisk fortsatt pågår. Jeg har skrevet om den store globaliseringsdebatten vi hadde på 90-tallet, hvor Genève var sentrum både for organisasjoner som fremmet globalisering, GATT, WTO på den ene siden, World Economic Forum på privatsektorsiden, men også FN-organisasjoner som var mer opptatt av de menneskelige sider av globaliseringen. UNICEF med sin historiske rapport om the Structural Adjustment with the Human Face, UNDPs Human Development Report, ILOs arbeid med den sosiale dimensjoner av utvikling. Så det var en spennende debatt. Den var ganske sektorisert, og vi prøvde etter beste evne fra Genève å bidra til et norsk helhetssyn. Jeg har også skrevet om en spesielt spennende tid, arbeidet med global helse. Sigrun Møgedal sitter jo her og var en sentral aktør i den prosessen her. Både gjennom evalueringer av hvordan FN kunne arbeide bedre på landnivå, men også hele prosessen knyttet til valg av Gro som generaldirektør i Verdens helseorganisasjon og oppfølgingen, hvor både Sigrun, Tore Godal og mange andre spilte en helt sentral rolle og som satte Norge helt i front i utviklingen på disse områder. Når jeg ser tilbake på 90-tallet, så som sagt, tror jeg vi bidro med ganske mye. Vi var helt i front når det gjaldt bærekraftig utvikling etter Brundtland-kommisjonens rapport. Så var vi etterspurt og jobbet som best vi kunne i forhandlingene om Rio-konvensjonene, om klima, om biodiversitet. Vi var veldig aktive i debatten om FNs fredsbevarende operasjoner, hvordan de kunne tilpasses en ny tid, hvor grunnleggende premisser for de tidligere fredsbevarende operasjoner, slik som operasjonsregler for upartiskhet, bruk av makt, ble satt på prøve. Vi fulgte debattene fra begrepet global styring, som litt er et begrep som ikke brukes så mye i dag, for det er litt for langt unna, men som ble brukt mye før, over til begrepet globalt styresett. En internasjonal kommisjon, Commission on Global Governance, ledet av Sveriges statsminister Inga Carlsson og Sonny Ramphal fra Guyana. De hadde sitt sete i Genève, så vi har hatt tett kontakt med dem. Og det er fortsatt en rapport som er meget interessant. Hele begrepet globalt styresett peker jo på den utvikling som hadde funnet sted, hvor globalt samarbeid hadde utviklet seg fra å være i hovedsak mellomstatlig til å bli også måtte inkorporere organisasjoner i privat sektor og i det sivile samfunn. Og også her var Norge helt i front.
Jan Egeland, som var statssekretær i Utenriksdepartementet, var en pioner i å fremme samarbeid mellom FN-systemet, særlig UNHCR, og frivillige organisasjoner. Vi hadde en større konferanse i Oslo, PARINAC, Partnership in Action, om hvordan norske frivillige organisasjoner gjennom nye samarbeidssystemer, NOREPS, NORDEM, og som senere blitt brukt både av FN-systemet og andre internasjonale organisasjoner. Så her var Norge helt i front. Når det gjaldt forhold til privat sektor, så tok det litt lengre tid å få på plass nødvendige samarbeidssystemer. Jeg tror en pionerinnsats har igjen vært gjort innenfor global helse. Og Gro gjorde i sin tid som generaldirektør, for inntil da så hadde det vært en betydelig motstand i WHO-kulturen mot å samarbeide med Big Pharma. Av helt åpenbare grunner, for de hadde prioritert utvikling av medisiner til betalingsdyktige klienter i de rike land. Det var nødvendig imidlertid å få til et samarbeid, for det var i privat sektor at ressursene lå for både innovasjon og utvikling. Og her ble det gjort veldig mye i Gros tid, og som ble fylt opp i tiden etterpå, at igjen Tore Godal og Sigrun, men også i Jens Stoltenberg tid som norsk statsminister. Vi jobbet med utvikling av nye konsepter for sikkerhet. Sikkerhet hadde jo tidligere vært knyttet til national security, sikkerhet for stater. Det var et begrep som ikke var så anvendelig i brutale internkonflikter. Og jeg har beskrevet litt hvordan det ble jobbet for å komme fram til, begrepet human security, hvor jo Knut Vollebæk har vært en av de viktigste drivkrefter både i Norge og internasjonalt med det human security network. Jeg husker under Bosnia-konflikten, Bosnias president, som da gjentagende noen ganger var på TV, midt under det brutale bombardementet av Sarajevo, som sa at «the international community must act». Og jeg spurte meg selv, hvem er det egentlig han snakker til nå? Snakker han til oss? Snakker han til FN? Vi må være litt mer presise her. Dette førte jo til den debatten som, om det som begrepet som heter R2P, Responsibility to Protect, som jo fant en i hvert fall foreløpig løsning i prinsippet da, under FNs toppmøte i 2005, og som på sett og vis har blitt stående som Kofi Annan, som følte et tungt ansvar for de massakrer og folkemord som hadde funnet sted på hans vakt, og som slo fast at ingen stater kan bruke suverenitetsprinsippet for å skjule folkemord eller crimes against humanity. Vi jobbet mye med menneskerettigheter, internflyktninger, urfolksrettigheter, Human Rights Defenders, Roald Næss sitter der og var med på den reisen der. Petter Wille spilte en veldig viktig rolle. Og det var fremfor alt en reise hvor vi prøvde fra delegasjons side å utforske det norske handlingsrom for å kunne make ourselves useful. Og det gjaldt ikke bare de store taler, de blomstrende vendinger, men det gjaldt også de små ting, hvor vi kunne da, for eksempel, jeg gikk av og til rundt i organisasjoner som jeg hadde tillit til, og spurte, are there any ways where we can make ourselves useful? Og det kunne ofte dreie seg om ganske små ting, støtte til seminarer, retreats, små pilotprosjekter som kunne bidra til å løse opp et maskineri som var ganske fastlåst, blant annet på grunn av for mye detaljstyring fra medlemslandets side. Så Genève var spennende. Vi er fremme til årtusenskiftet, som jo begynte med FNs millenniumserklæring, som på sett og vis er en av de mest artikulerte uttrykk for visjonen om en bedre organisert verden, som jeg vet om. Men også da varte dette ganske kort tid. Vi fikk 9-11 i 2011. Kampen mot terrorisme ble den dominerende ting på FNs dagsorden, eller på den internasjonale dagsorden. Andre ting kom i skyggen. Vi fikk på nytt en republikansk administrasjon i USA med et langt mer negativt syn på multilateralismen enn det som hadde vært tilfellet under Clinton-administrasjonen, som i utgangspunktet hadde vært positiv.
Jeg kom tilbake til UD og ble ekspedisjonssjef for utviklingspolitisk avdeling i ett år før jeg ble assisterende utenriksråd for utvikling. Og jeg har skrevet en del om de prosesser vi jobbet med på den tiden der. En av disse var forhandlingene om å sette opp det globale fondet mot HIV/AIDS, malaria og tuberkulose. Jeg har sitert et eksempel fra en forhandlingssituasjon. For amerikanerne hadde en visjon hvor de, dette fondet i hovedsak skulle bruke frivillige organisasjoner som aktører. Mens jeg mente at vi kunne ikke helt koble ut vertslandets myndigheter. Og da så den amerikanske forhandlingsleder opp på meg, og jeg kjente henne godt, og sa: «You see, Bjørn, we really don't like the word government.» Så det var ikke helt enkelt å komme fram til løsninger, men vi bidrar også her. Jeg ser at jeg har snakket så lenge. Jeg kan da ikke gå alt for mye inn på utviklingsagendaen. Det var en spennende tid. FNs tusenårsmål, fattigdomsorienteringen, harmoniseringsagendaen. Men dere kan bla opp i boka. Jeg hadde jo også et ansvar for en prosess som egentlig fortsatt pågår, om forholdet mellom UD, Norad og utenriksstasjonene. Jeg må dessverre også hoppe over tiden som ambassadør i Paris, eller gå veldig lett på den. Det var også en spennende tid, men på en annen måte. Det slo meg jo også hvor mye det bilaterale diplomatiet hadde endret seg fra mine forgjengeres tid. Det slo meg hvordan Norge i og for seg er et mindre land i Paris enn vi var i Genève, hvor vi i kraft av våre store bidrag til internasjonale organisasjoner var en betydelig aktør. I Paris måtte vi konkurrere med ca. 130 andre ambassader om oppmerksomhet. Hvordan skulle vi liksom få til en strategisk dialog med Frankrike? Vi fikk hjelp av Jonas-effekten. Vi fikk en utenriksminister som var fransktalende, og som da raskt etablerte veldig tette forbindelser med sine franske motparter. Vi brukte energi som en av de strategiske parter i dialogen. Vi gikk tungt inn i en debatt om såkalt innovative finansieringsmekanismer for utvikling. Og vi hadde god dialog med franskmennene om fred- og forsoningstiltak. Jeg tror jeg har skrevet også kapitler da om avslutningen, som for meg var knyttet til en rapport om FN-reform, som fikk navnet FN 2015. Og som førte til en stortingsmelding om FN-reform. Og jeg har også skrevet, og her er jeg på mye mer tynn is, om spørsmålet: er Knut Frydenlunds visjon fortsatt relevant? Men det kan vi kanskje ta i samtalen, Sverre, så jeg tror jeg runder av her. Beklager, jeg har snakket for lenge. Men det har du ikke gjort, Bjørn. Du har brukt den tilmålte tida. Har jeg det? Ja, ja, det var det. Ja, da. Før jeg inviterer salen inn, skal jeg bare trykke på noen knapper og be deg utdype noen sentrale spørsmål i sammenhengen. Og kanskje begynne da med det som du beskriver som den største utfordringen til visjonen, nemlig maktspredningen. Ja, det er jo ingen tvil om at det har skjedd store endringer fra, la oss si, etterkrigstidens paradigme, som jo var knyttet til rekonstruksjon og gjenoppbygging etter en annen verdenskrig. Og hvor det politiske system med staten, offentlige institusjoner, som et sentralt virkemiddel, det har endret seg betydelig. Privat sektor, altså jeg har sitert en av de mer interessante bøker jeg har lest, som skrevet av en amerikansk journalist som heter Christian Carroll, om 1979 and the birth of the 21st century, hvor han peker på to krefter som da vil dominere dette århundret som vi for lengst er inne i. The rise of the market and the rise of religion. Og begge disse bidrar til maktspredning. At markedsrevolusjon, som ble initiert under Thatcher
og som ble fulgt opp av Reagan og Deng Xiaoping i Kina, men også av religiøse bevegelser, særlig de fundamentalistiske. Moderate religiøse krefter er, og spesielt da de som jobber for den økonomiske tilnærmingen, kan jo være viktige allierte i visjonen for en bedre organisert verden. Men de fundamentalistiske grener av verdens religioner, mest voldelige og mest ekstreme under islam, er jo en direkte utfordring til den visjonen. Så vi har fått, på det nivået, så har vi fått en spredning av makt bort fra det mellomstatlige systemet. Og i tillegg så har jo statene også hele tiden satt opp nye mekanismer for internasjonalt samarbeid. I stedet for å bruke de etablerte organisasjonene, i hvert fall i FN-systemet, så har det kommet en underskog av nye mekanismer, globale fond, uformelle coalitions of the willing og så videre, som er helt nødvendig, men som bidrar også til økt fragmentering av den internasjonale innsatsen. I tillegg har jo da den utviklingen i privat sektor, som jo har vokst enormt, som frivillige organisasjoner har jo blitt store, ikke minst her i Norge. Det er i hovedsak en god og positiv utvikling, men de har jo også på sett og vis blitt rivaler i kampen om mandater og ressurser til de etablerte og mer mellomstatlige mekanismer. Så oppgaven her i en situasjon med en mer spredning av makt er jo igjen da, å opprettholde det som Frydenlund er opptatt av, et helhetssyn, men også en oversikt hvordan disse enkelte aktører i en mer fragmentert verden kan samles i et partnerskap om de sentrale utfordringer. På et annet plan så har det jo skjedd en maktspredning også på toppnivået i form av flere stormakter. Og med flere stormakter har det kommet en større dose geopolitikk. Og med mer geopolitikk har det kommet en tendens til å tenke mer på nullsumløsninger. Og det er vel også en utfordring, stor utfordring til multilateralismen, altså selve tankesettet, mindset. Samarbeidsløsninger er blitt mer sjelden vare. På et fundamentalt plan så ligger vel også noe der som er en fundamental utfordring til multilateral politikk og den visjonen du har snakket om. Åpenbart. Du har helt rett. Du skrev jo selv en kronikk i fjor, i mai tror jeg det var, Verden faller fra hverandre, hvor du peker på akkurat dette. Slik at nå glemte jeg akkurat spørsmålet ditt. Mer geopolitikk, ja. Mer nullsumtenkning. Ja. Jeg, faren er der absolutt, men jeg prøver å argumentere i sluttkapitlet om at vi kan jo ikke gi opp. Vi vil, selv om vi ikke er et fullt så lite land som vi var i 1969, så vil vi fortsatt tilhøre gruppen av små og mellomstore land som har en direkte egeninteresse av multilateralt samarbeid. Og jeg tror det er fortsatt muligheter å jobbe for en styrking av internasjonalt samarbeid. For det er for eksempel generaldebatten i FN i fjor høst, etter Trumps utblåsning om sin egen visjon, viser jo at det er i hvert fall stor verbal oppslutning om multilateralismen. Og jeg tror at også det økende press for å adressere globale fellesgoder, klimautfordringene, tap av bien og universitet, og fortsatt prøve å arbeide for mekanismer for internasjonalt fred og sikkerhet, og forsvare det som da av og til nå kalles the liberal world order, det tror jeg fortsatt både er mulig og nødvendig. Espen Barthede i et foredrag her for en gruppe ambassadører for en måneds tid siden sa at en av de større risikomomenter han så i dagens situasjon er at Vesten mister troen på sitt eget prosjekt. Det tror jeg er ganske viktig. Mm.
om ikke en liberal verdensorden, så i hvert fall er det jo slik at ikke bare EU, det er ikke bare EU som er forpliktet på internasjonale regler, normer og standarder, men i alle kommunikere fra BRICS understrekes en uforbeholden oppslutning om multilaterale løsninger. Så det er vel da mye et spørsmål om å finne nye veier for multilateralismen. Men jeg har lyst til å stille et annet spørsmål i samme sammenhengen. Du skriver at for å drive multilateral politikk effektivt, så er det ikke bare viktig å komme frem med de beste tenkelige begrunnelsene for egne prioriteringer. Men det er også viktig å følge med og sette seg inn i andres prioriteringer. Andres politikk med tanke på å støtte de andre, for så vidt ikke kommer i konflikt med egne prioriteringer. For dette er jo en toveistrafikk. Det må være det skal det fungere effektivt. Og det har fått meg til å lure på om denne andre delen, altså følge med på andres prioriteringer, om det er noe som et lite land som Norge da, i den grad vi er små, fortsatt, om vi makter å gjøre det på effektivt vis. Hva har du å si for eksempel om tidsbruken i det multilaterale diplomatiet? Hvor mye tid makter dere å vie til andre land og hva de står for, med tanke på å få frem mest mulig støtte for en selv? Det er åpenbart en utfordring, for den internasjonale dagsorden, den vokser jo. Det settes jo hele tiden nye spørsmål på dagsorden. Så det er å jobbe på de faste delegasjoner, men også som tilreisende delegater, det er ganske tidkrevende. Og du har rett i at vi ofte bruker litt for mye tid på vår egen pult til å sitte der og snekre på et norsk innlegg for å prøve å profilere vår egen politikk best mulig. Men vi har et ganske dyktig multilateralt diplomati. Vi har veldig mange dyktige medarbeidere som er ganske flinke til å gå rundt i salen og snakke med andre land for å finne ut hva de tenker, lytte til dem. Og å prøve, slik at vi kan prøve å være en av de land som bygger broer mellom ulike posisjoner. Selv gjorde jeg som en regel i debatter i FN-miljøet å ikke ta ordet først eller tidlig, med mindre vi hadde en sak som vi ønsket skulle settes på dagsorden. Men å ta ordet etter EU, gjerne også etter svenskene, i den utstrekning de fikk snakke, da, for de var jo underlagt EU-reglementet. Men også etter de viktigste utviklingsland, og så prøve å lytte på deres innlegg, og så se om det var ting i disse innleggene som vi kunne fange opp, og så slutte oss til. For i det multilaterale diplomati så snakker man jo ofte til sitt hjemmepublikum. Man snakker ikke så mye direkte til hverandre. Men når vi gjør det, og spesielt også når vi viste oppmerksomhet også for hva små land hadde sagt, så hadde det ganske betydelig payoff. Altså at de ble sett, de ble forstått, og de ble lyttet til. Og der tror jeg faktisk at Norge, med den tillit vi har på tvers av blokkene, har et bedre utgangspunkt enn de aller fleste andre land. Så kommer vi ikke utenom sammenkoblingspolitikken, linkage politics. Og første gangen jeg støter på det i din bok, det er i en kommunikasjon som involverer nevnte Einar Anstensen. Ja. Den legendariske sjefen for politisk avdeling. Og du avslutter med å si at vi må ikke la oss dominere av sammenkoblingsspøkelse. Dette vil jeg at du skal utvikle. Altså, i den prosessen i 1973 så tilbød jeg meg å sette opp et notat, et forsøk på en norsk policy knyttet til linkage. Det var argumentet for og imot, og jeg nevnte en par av dem. Altså, linkage er ganske sterk på det sikkerhetspolitiske området når vi først er medlem av NATO. Så er det klart at for eksempel på viktige sikkerhetspolitiske spørsmål, spørsmål knyttet til rustningskontroll, også noen nedrustningsspørsmål, og atomspørsmål er det jo spesielt delikate i forhold til atommaktene.
Der, og her ser vi igjen at norske regjeringer vil ta mye hensyn til våre allierte. Men jeg tror det er farlig for oss å la altså, disse spørsmål, og her er det jo selvfølgelig veldig mange meninger, og du selv er jo en meget aktiv og konstruktiv deltaker i den debatten om disse spørsmålene. Men det behøver ikke å gjelde andre spørsmål, for eksempel knyttet til menneskerettigheter, avkolonisering, som jo var spørsmålet på 70-tallet fortsatt, det sørlige Afrika, hvor vi hadde en annen politikk enn det amerikanerne, og det ble gjennomgående respektert, selv om det var også krefter i vårt eget system, som pekte på at vel, altså, amerikanske sikkerhetsgarantier er viktige for oss, så vi må lytte, og vi må respektere, og vi må til dels da føye oss etter det som amerikanerne ønsker vi skal si og gjøre. Det mener jeg er en farlig politikk, og jeg mener jo, i hvert fall i de tider jeg har jobbet, så har jo forståelsen i State Department i Washington for Norges rolle at det kunne være nyttig også for USA at vi hadde en annen posisjon og rolle enn dem selv. For det kunne for eksempel gi dem informasjon. Vi delte informasjon om masse spørsmål med amerikanerne. Og vi kunne for eksempel fremme forslag som amerikanerne selv ikke kunne fremme på grunn av at deres motiver ville øyeblikkelig bli misforstått. Så jeg mener at norske regjeringer har den politikk de har i forhold til sikkerhetsgarantier. På andre områder så mener jeg at Norge bør ha selvtillit og tro nok på vår egen visjon, vår egen politikk, til å også gi uttrykk for den. Da kan jeg føre til at spørsmålet er selvfølgelig da, hvordan gir vi uttrykk for den? Skal vi gi det offentlig? Skal vi bruke harde ord og kritikk av våre allierte? Frydenlund var på sin side, som han var jo en brobygger og en konsensuspolitiker. Han var jo tilhenger av det stille diplomati, at vi kunne ha åpne diskusjoner med både USA og i og for seg også med Sovjetunionen, hvor vi kunne være rykende uenige, men hvor han mente at vi burde være mer forsiktige med å gi uttrykk for dette offentlig. For det kunne skape friksjoner og skape prestise som da i sin tur kunne slå tilbake på norske interesser. Så han var tilhenger av det stille diplomati og en stille dialog på disse spørsmålene. Hvordan tolker du denne amerikanske administrasjonens holdning til linkage? Trump har jo ingen erklært linkage-politikk, men han har som erklært politikk å spille på uforutsigbarhet. Og det har slått meg at det kan virke ganske, ganske effektivt, fordi at hvis en mindre stat, altså linkage er jo noe som den sterke part i forholdet kan prøve seg på. Hvis den mindre staten skulle ønske å ta et skritt til side, så blir det veldig vanskelig å bedømme risikoen forbundet med dette, for man vet ikke hva som rammer en fra den andre siden. I og med at den andre siden er uforutsigbar. Jeg har stor forståelse for Trump som spiller på uforutsigbarhet. Det kan virke ganske effektivt. Men hvordan leser du dagens situasjon, altså i forholdet mellom da, Norge og USA på dette punktet? Kjenner vi oss mer, blir vi mer forsiktige? Eller satser vi mer på at denne administrasjonen ikke har så stor kapasitet til å følge med på alt, så det er veldig mye som kan gå under radaren? Jeg må tilstå at jeg føler meg mer nå etter hvert og komfortabel med fortiden enn med nåtiden. Du peker jo på det uforutsigbare i Trumps politikk, og det, jeg ser også det at det kan i og for seg være en bevisst strategi som kan ha sin effekt.
Jeg synes jo den nåværende regjering har vært klar på en del av de ting som er viktige for oss, og jeg gir i sluttkapitlet også anerkjennelse til vår nåværende regjering. Statsministerens engasjement for FNs bærekraftsmål, den nye havsatsingen, den er jo ikke, så vidt jeg skjønner, særlig kontroversiell, men den er viktig og konstruktiv. Vår utenriksminister har sterkt betont i flere sammenhenger at vi er avhengig av et regelbasert internasjonalt samarbeid, ikke minst på det økonomiske området, å beskytte de handelsregimer som vi har. Og så blir jo spørsmålet, slik som det nesten alltid har vært, at Norges forhold til USA og amerikanske posisjoner avgjøres mye fra sak til sak. At hver sak har sin egen dynamikk, sin egen karakter, og her føler jeg meg ikke sur, eller særlig musikalsk i det hele tatt. I den utstrekning noen gjør det i disse Trump-tider. Nå tar vi inn salen. Ordet er fritt. Jeg er jo ikke sikker på at jeg kjenner alle som sitter her. Så si navn og tilknytning. Ja, Philip Nordtvedt, Dialogos, du nevnte Espen Barth Eide og Vestens prosjekt. Hva tenkte du på da? Nei, altså, det burde jo Espen Barth Eide svare på bedre enn meg. Men så vidt jeg oppfattet ham, så var han litt bekymret over pessimismen. Og det er... Og som sagt, Sverre har skrevet en artikkel, «Verden faller fra hverandre». Ulf Sveiberup skrev en kronikk, «Internasjonale organisasjoner kan dø». Ole Jakob, Morten Bøås, skrev en kronikk om en økende global uorden. Og jeg deler både analysen og uroen. Men altså, mitt poeng her er at vi kan ikke gi opp. Og det tror jeg også var Espen Barth Eides poeng, altså at vi må fortsette å stå på det som vi alltid har stått for. Vi må ha tiltro til vår egen visjon, vår egen politikk. Og det gjelder ikke minst når det gjelder å beskytte de såkalte liberale verdier, som for meg er veldig mye knyttet til humanitære verdier og menneskerettigheter. Gravdal, Morgenbladet. Hei, gratulerer med bok. To, kanskje tre spørsmål. Det første er, har du skrevet denne boken i samarbeid med UD? Er den liksom godkjent fra høyeste hold i UD nå? Og i så fall, er det ting du hadde ønsket å ta med i boken som du ikke har kunnet ta med? Og videre, gitt hvor nært du har sittet på utenrikspolitikken i viktige deler av utformingen av den, det er jo en sånn kjent oppfatning av norsk utenrikspolitikk, med unntak av EU-spørsmålet, så er det liksom konsensus som rår. Er det riktig? Var det sånn på 70-tallet at Frydenlunds visjon om at norske interesser var å ha et sterkt multilateralt samarbeid, var det konsensus om det, eller var det faktisk uenighet? Det første spørsmålet er enkelt. Altså, UD har overhodet ikke vært involvert i skrivingen av dette. Jeg har hatt kontakter i UD, også med små diskret forespørsel om muligheter for støtte. Og UD har ikke budsjetter eller interesse for dette der, så dette her er skrevet helt på egen hånd. Det er ikke godkjent av UD på noen som helst måte. Men jeg har jo alltid følt meg innenfor det som vi har kalt for hovedlinjen i norsk utenrikspolitikk. Så jeg har jo ikke skrevet en debattbok. Jeg har jo prøvd å dokumentere noe av det vi har vært med på under skiftende regjeringer. Det andre spørsmålet om... konsensus. Først på 70-tallet, da jeg kom inn da under Einar Anstensen, så var jo, det var fortsatt under kjølvannet av Vietnamkrig. Det var en intens debatt om medlemskap i EU. Og her var det nok ulike meninger også på embedsholdet i UD. Hvis
Og det var nok på den tiden der en tendens til at høyresiden ønsket at vi skulle prioritere europapolitikken, spørsmål knyttet til de spørsmål som nå nært til oss. Mens venstresiden var mer opptatt av de globale spørsmålene. Jeg skal ikke overdrive den motsetningen, men den har ligget der. Den har blitt mindre i senere år. Blant annet tror jeg venstresiden er mindre interessert og opptatt av FN enn det de var på den tiden der. Og høyresiden, spesielt under Erna, har blitt mer opptatt og engasjert i de globale utfordringer. Slik at det tror jeg, men det er personlig inntrykk. Men at det har vært en diskusjon og uenighet om prioriteringer, det tror jeg er riktig. Men jeg kjenner jo ingen av de globalistene i UD som har satt spørsmål ved vår sikkerhetspolitikk, eller nå er det ikke så lett å jobbe i UD. Og jeg kjenner jo ikke så mange av de som jobber for Europaspørsmål som mener at vi bør gå til fra vår FN-politikk, globale politikk heller, men det er et spørsmål om prioritering på hvor vi skal sette inn ressurser. Det har det vært. Jeg tror den er litt mindre i dag. Rolf Hansen, UD. Ja, tusen takk. Det var veldig spennende vei gjennom historien. Vi har jo overlappet hverandre liksom sånn tidsmessig på mange måter. Så det var veldig spennende å høre om dine refleksjoner. Bare et spørsmål fra min side. Det gjelder det du sa om humanitær intervensjon. Det er jo et omstritt begrep, right to protect, og det er motivert litt fra dårlig samvittighet og gode intensjoner. Men og i det grad det har blitt gjennomført, sånn som du vel så et dårlig eksempel på i Libya-krisen, kan du si, så har det ført til noe mange vil si både dårlige og uforutsette konsekvenser. Så hvis du kan si litt mer om dine egne liksom, tanker rundt det begrepet, er det fortsatt noe holdbart, eller er det egentlig liksom misforstått uttrykk for noe man håpet å oppnå? Takk. Altså, du har jo rett i at begrepet humanitær intervensjon blir sett på med stor mistillit i store deler av den tredje verden. De har sett på det, ikke helt uten grunn, som at dette ofte kan være et skalkeskjul for stormaktsintervensjoner som ofte kan ha andre motiver. Så begrepet humanitær intervensjon er vel ikke så mye brukt lenger, men det hadde jo sin grunn, og det hadde jo røtter i det vi opplevde på 90-tallet, Somalia, tidligere Jugoslavia, Rwanda. Kan det internasjonale samfunn bare bli sittende dønn rolig og så se på massakrer og folkemord? Og hvem har egentlig et ansvar for å beskytte? Så det var jo en legitim diskusjon, og den har jo blitt behandlet opp og ned i mange av de internasjonale kommisjoner som ble nedsatt i kjølvannet av disse spørsmålene. Gro har vært medlem av en rekke av disse kommisjonene, en Carnegie Foundation, en større operasjon, To Prevent Deadly Conflict. Hun var medlem av Kofi Annans panel on Threats, Challenges and Change, hvor jeg tror også NUPI bidro med vitenskapelig materiale. Så dette her har jo vært diskutert nå helt fram til FNs toppmøte i 2005, som ble jo Kofi Annans. Og han følte jo som sagt da et veldig sterkt ansvar. Han ble utsatt for massiv kritikk for sin rolle under Rwanda, etter min skjønn, og jeg har skrevet mye om det. Nok så uberettiget kritikk. Men han tok ansvaret tungt og mente sterkt at ingen stater kan bruke suverenitetsprinsippet og get away with folkemord, crimes against humanity. Det skjøre kompromiss man kom fram i 2005, Johan Løvold sitter jo her og var jo med på de prosessene der og kan dette der bedre enn meg, var jo at dette ansvaret for å beskytte i et hovedsak ligger hos den enkelte stat, men at det internasjonale samfunn med et mandat fra Sikkerhetsrådet har et ansvar for å gripe inn nettopp i det groveste tilfellet av folkemord og sånne ting. Og så har du rett at jeg er også i tvil om hvor
etter Libya, hvor lett det vil være å få Sikkerhetsrådet med på nye resolusjoner om denne type intervensjoner. Men nå beveger vi oss inn i nåtiden, og her føler jeg meg som sagt ikke særlig musikalsk. Det er ikke lett å følge med når man mister tilgang til informasjonsstrømmen. På første benk. Tor Arne Stenvold, Utenriksdepartementet. Jeg må jo først få takke deg, Bjørn, for den fantastiske presentasjonen. Altså, du bekrefter jo hvorfor det kan være en glede og inspirasjon å jobbe med deg. Det var så heldig å få gjøre det i Genève i flere år, og etterpå i Oslo, og på Village Vanguard i New York en anledning. Også der var du på jobb, for å si det sånn. Jeg vil ta opp en problemstilling som du ikke tok opp, men som indirekte kom frem i blant annet de spørsmålene fra Rodgaard. Maktforandring og maktfordeling i globaliseringens verden. Og så vil jeg påstå at kanskje den aller viktigste enkeltbeslutningen fattet multilateralt, i hvert fall i min karrieretid i 25 år, var da Kina ble med i WTO i 2001. Det var noen 3 måneder etter 9/11 for øvrig. Det har forandret verden på en måte som går langt utover det handelspolitiske. Det vet jo alle som skjønner litt av dette her. Har det fått tilstrekkelige konsekvenser for måten vi forstår og opererer på i vår egen utenrikspolitikk? Takk. Maria. Der. Sitter man. Ja, jeg er ikke noen ekspert på handelspolitikken, som du vet. Men Kinas rolle er jo et høyrelevant tema. Jeg hadde en samtale med Geir O. Pedersen etter hans tid som FN-ambassadør i New York, hvor jeg stilte ham det spørsmålet der om Kinas rolle. Etter at USA på sett og vis har abdisert sin rolle for global leadership gjennom sin rendyrkede amerikanske interessepolitikk, America First-politikk, og trukket seg ut av flere både internasjonale avtaler og organisasjoner, så har det oppstått et vakuum. Er Kina rede til å fylle det vakuumet på godt og vondt? Kina har jo også vært veldig opptatt av sine egne interesser, ikke minst de økonomiske interesser. Men begynner Kina på å bli rede også å ta et større globalt ansvar, for blant annet ansvaret for globale fellesgoder? Geiros svar, og han er jo kan langt mer om Kina enn det jeg gjør, var at det er ikke noe entydig svar. Altså, det er også i Kina en levende debatt om dette. Det er ingen tvil om at Kina er i ferd med å ta viktige skritt fremover gjennom stort sett hele multisystemet, at de her blir mer selvbevisste, mer maktbevisste. Men han nevnte ett unntak, og det er FNs sikkerhetsråd. For der har de fortsatt inntatt en ganske tilbaketrukken rolle og har ikke vært veldig opptatt av å ta initiativer for... Så jeg bare nevner det for det det er verdt, men på dette området er ikke jeg noen ekspert. Ikke det området heller. Vær så god. Mitt navn er Roald Næss. Jeg er kollega av Bjørn. Vi har... Det er vel to ting som vi har vært sammen på. Det ene er at jeg har bodd ett år på hybel i Spillum, der han er oppvokst. Det andre er at jeg har hatt ett år sammen med Bjørn i Genève, som var en veldig fin tid. Jeg har en kommentar til... altså FN er jo den viktigste globale multilaterale organisasjonen, men det er ikke alt som fungerer i FN heller. I Genève så har vi en komité, nedrustningskomiteen, som stort sett ikke har gjort noen ting de siste i hvert fall 20 år, kanskje 25 år. Og vi har en annet organ der som møtes regelmessig, CCW, som er knyttet til de inhumane våpen.
Og min kommentar går da på det siste, for det er to prosesser Norge har initiert og tatt ut av FN-systemet. Og det ene var da antipersonellmineavtalen, eller forhandlingene på 90-tallet. Og den andre var forhandlingene om klasevåpenforbudet på 2000-tallet. Jeg har gleden av å ha vært med på å initiere begge av de. Begge de to var også i sterk konflikt med USA, som var da sterkt mot begge de prosessene. Ikke kanskje så mye på grunn av sikkerhetspolitiske interesser, men mer av økonomiske interesser knyttet til amerikansk våpenindustri. Men vi har klart å lande begge de prosessene uten å skade både FN, mener jeg, og også skade forholdet til USA. Jeg vet ikke om Bjørn har noen kommentarer til akkurat de prosessene og de omstendighetene. Du har jo rett. Det er mange spørsmål som er vanskelig å løse innenfor rammen av de etablerte organisasjonene. Så det er jo slett ikke uvanlig at spørsmål tas ut av FN-systemet, og at man finner likesinnsgrupper, uformelle koalisjoner, som prøver å ta dette spørsmålet videre. I dette rapporten jeg skrev, FN 2015, så argumenterer jeg for at multilateralismen er blitt løsere i sine sammenføringer. De tradisjonelle internasjonale organisasjonene er fortsatt selve liksom en stamme i det internasjonale samarbeidsarkitektur. Men det har blitt mange flere aktører. Mange av de nye mekanismer som er satt opp er jo eiet av de samme land som da også sitter som eiere og styrere av FN-systemet. Så at vi i økende grad bør se det multilaterale system som et system hvor de internasjonale organisasjonene fortsatt er viktige på sine respektive områder, og de områdene der kan være i veldig rask endring. Hans Jakob sitter her og forteller om de endringer som nå skjer innenfor den internasjonale postunionen, i lys av privatiseringen av posttjenester. Vi har vært gjennom en tidsvarende utvikling innenfor Telekom, International Telecommunications Union, som også har vært en del av FN-systemet. Men altså at organisasjonene er i og for seg fortsatt viktige, men de kan innta andre roller. Du har rett med hensyn til minekonvensjonen, som jeg har skrevet et eget kapittel om. Jeg var jo generalsekretær for diplomatkonferansen her i Oslo og fulgte tett. Og du har ikke helt rett til at USA var dead against minekonvensjonen. De ønsket egentlig å være med. Helt til det siste, men de fikk ikke gjennomslag for de unntak de krevde for å kunne bli medlem. Men her var jo FN-systemet inne i viktige støtteroller. Det humanitære systemet stod jo på sidelinjen og heiet, for du vet, du har jo sett hvilken rolle disse her våpnene har skapt for humanitære operasjoner. De har vært med på oppfølgingsprosesser og i støtteroller, og i økende grad så vil vi se at organisasjonene får ikke nødvendigvis alltid hovedroller, men støtteroller for tiltak som er forankret på andre måter. Det samme har jo skjedd på disse globale fondene på helseområdet, hvor penger og ressurser er flyttet ut til disse fondene, men hvor Verdens helseorganisasjon har viktige støtteroller knyttet til, særlig til normative spørsmål. Bare en ting til som jeg har vært opptatt av siden min Unifil-tid på 80-tallet, at vi har litt for lett til å gi skylda på internasjonale sekretariater for ineffektivitet. Det er medlemslandene som sitter og eier og som styrer og som finansierer systemet. Og når FN ofte er ineffektiv, så er det av og til på grunn av at det er viktige medlemsland som ønsker at FN skal være ineffektiv.
Og det er også av og til preget av hidden agendas fra andre aktører som da ønsker mer av både mandater og ressurser som normalt ville ha tilfalt FN-systemet. Så også her, når det gjelder kritikk av FNs ineffektivitet, så er den legitim, men den bør også i sin tur underkastes vanlig kildekritikk. Vi går så smått inn for landing. Jeg har to, kanskje tre navn på lista. Du får samle opp, Bjørn, ja. Og så tar vi spørsmålene i rask rekkefølge. Ole Jakob Sending først, melder seg nummer fire. Og så Leif Arne. Nok en gang gratulerer, Bjørn. Et spørsmål. To spørsmål. Dere snakket om linkage, men linkage-politikken og hvordan man håndterte det i den perioden du skriver om, er jo en annen enn det vi ser i dag. Hvordan vil dette se ut, tror du, når konflikten mellom USA og Kina spisser seg til? Vil handlingsrommet og muligheten til å ha en egen politikk være der på samme måte? Det er det første. Det andre er forholdet mellom multilaterale organisasjoner og nasjonal politikk, hvor du ser i mange land en økende skepsis til og kritikk av overnasjonal styring og mobilisering eksplisitt med kritikk mot internasjonale organisasjoner, som selvfølgelig er en indikasjon på at oppfatningen av den rollen som disse organisasjonene spiller er å underminere statlig suverenitet. Så spørsmålet er om, jeg vil tippe at du sier at det er ikke riktig, men hva gjør man da med multilateralt samarbeid når det oppfattes som ikke en hjelp til nasjonal styring, men som en trussel mot nettopp det? Leif Arne Ulland. Takk. Sverre var inne på det kort i innledningen. Jeg tenkte jeg skulle høre litt med deg om en ny økonomisk verdensorden. Da jeg var begynt i UD på 70-årene, så jeg tror jeg tilbrakte halvparten av tiden for en del mangehodede troll i aspirantnevn. Det var spørsmål knyttet til ny økonomisk verdensorden. Og for alle oss som var en del av diplomatiet den gangen, så sto dette jo veldig sterkt hos oss og hos Frydenlund. Torvald Stoltenberg var til Nordsjøkomiteen, Martin Husled jobbet i UNCTAD, og vi kjørte dette ganske sterkt. Men det gikk ikke veldig lenge før begrepet forsvant, og hele prosessen var vel egentlig ganske mislykket slik jeg oppfattet det. Du har sittet mye nærmere på dette, Bjørn, enn jeg har. Hva er din forklaring? Var det bare manglende politisk vilje fra industrilandene? Var det utviklingslandets krav som var for store, eller hvorfor mener du egentlig at hele dette begrepet ganske raskt forsvant ut av vår begrepsverden? På bakerste benk. Truls Lie, redaktør i Ny Tid. Jeg vil spørre deg, etter et langt liv, kan du gjøre en spekulasjon over et fremtidig scenario over sikkerhet? Altså, er det mulig å gjøre en spekulasjon over et scenario over fremtiden, spesielt om sikkerhet? Er det mulig å tenke en delingkars, altså en frakobling fra et, la oss si, et konfliktskapende, opprustende og USA-drevet NATO? Altså der en liten stat tar et steg til siden, som vi snakket om, under en annen regjering i fremtiden i Norge. Altså vi kjenner jo ulydigheten overfor USA når det gjaldt Iran og atomspørsmålet. Så er det mulig å tenke en vei fremover for en nordisk forsvarsallianse eller et EU-forsvar som er løsrevet? Det har vært interessant å høre en spekulasjon på det. Og så til slutt, Johan Løvald. Takk skal du ha, Bjørn, for et veldig bra innlegg og for din fortsatte interesse for det å fokusere på behovet for også i dette landet, en fortsatt aktiv diskusjon om behovet for multilateralister, hvorav du selv er en fremtredende eksponent.
Jeg bare ønsker å gå tilbake til, du var inne på det i, i din innledning, hva som skjedde med norsk utenrikspolitikk etter EU-avstemningen. Du konstaterte at det nordiske samarbeidet ble vanskeligere, og det ble det åpenbart. Og i den anledningen så tror jeg selv også at implisitt i det du sa, hadde vi stemt ja i 94, så tror jeg på den ene siden at det nordiske samarbeidet hadde blitt ytterligere forsterket, og jeg tror EU hadde hatt enormt godt av det. Jeg tror vi hadde vært i stand til å tenke dit, og jeg tror at på mange måter, uten å skryte, jeg tror i det nordiske samarbeidet opp til den tid, så tror jeg vi var ofte limet, et viktig del av limet i det nordiske samarbeidet, og det ville fortsatt ha vært, hadde vi endt opp sammen med de andre på innsiden av EU. Poenget med det jeg sier er egentlig det, som jeg også da har vært en lærdom siden, det er ikke nok bare å ha riktig politikk på norsk side. Du må alltid ha et samarbeidsforum og drive sakene frem sammen med. Og det har vært innom mange eksempler, for eksempel landminekonvensjonen. Et godt eksempel på at da vi hadde Coalition of the Willing som drev frem denne saken. Og det er mange andre eksempler, og jeg har vel også inntrykk av at også i dag så er det en viktig linje i norsk utenrikspolitikk. Og skal du få til noe, så må du også se hen til andre deler av verden, og kanskje i økende grad også se sørover for å få koalisjoner av land som kan drive fram sakene, for eksempel dette med forsøpling av havnene. Så dette var bare en generell kommentar. Takk. Dette var en serie interessante og viktige spørsmål, men Bjørn, vi tikker nå på overtid. Så nå må du allikevel være rimelig kort. I evnen til å uttrykke seg kort, som du vet, viser mesteren seg, og nå har du sjansen. Nei, Ole Jakobs poeng, USA og Kina. Jeg vil handlingsrommet, vårt handlingsrom, bli preget av det. Vel, altså, det er et gammelt ordtak, og når elefantene slåss, så blir det litt mindre plass til de som er på bakken. Jeg tror alltid, også i denne type situasjoner, så kan det være et handlingsrom, hvis vi greier å identifisere det. Og da kobler jeg det til Johans siste poeng, er at hvis vi er flinke nok til å finne likesinnede land i andre deler av verden til å skape koalisjoner som kan bidra til kompromisser. Det tror jeg fortsatt er mulig, men det stiller krav til en dyktig norsk utenrikstjeneste, og det tror jeg vi har. Så der er jeg litt optimistisk. Om poenget om kritikken mot internasjonale organisasjoner og overnasjonalitet. Vel, FN er ikke overnasjonalt. FN er et samarbeidssystem hvor statene, eierne, er suverene. Du har et lite unntak med FN binder vedtak i FNs sikkerhetsråd, men stort sett så har denne kritikken vært rettet, tror jeg, mer mot EU-systemet enn mot FN-systemet, nettopp på grunn av at nasjonalstatene selv sitter med bukta av begge hendene på både mandatutforming og finansiering og oppfølging av FN-resolusjoner. Leif Arne om NØV. Det er en lang diskusjon. Jeg tror ikke vi kan ta hele den diskusjonen nå, Leif Arne. Altså, jeg tror det kolliderte med markedsrevolusjonen på slutten av 70-tallet. Altså, NØV ble drevet fram av radikale utviklingsland som ønsket av helt forståelige grunner et mer rettferdig internasjonalt økonomisk system, hvor de kunne få bedre tilgang til markeder. Det var i utgangspunktet et helhetlig konsept som jeg synes fortsatt har noe for seg. Det var mindre bistandspreget enn utviklingsdebatten har blitt preget. Det ble jo veldig mye knyttet da til råvarer, internasjonale råvarer. I dag er internasjonale råvarepriser bestemt ikke av de land som produserer råvarer, men av en håndfull meglerfirma på Wall Street. Er det bedre? I don't know. Vi fulgte jo opp på mange andre områder, blant annet vår gode kollega Guttorm Vik gjorde jo en heroisk innsats i
knyttet til transnasjonale selskaper i The Commission on Transnational Cooperation, og har oppsummert sine refleksjoner der i en artikkel med den treffende titel «A good idea whose time had not come». Men det er jo noe som da er fylt opp senere, både i OECD og i FN-sammenheng med Global Compact. Om delinger fra NATO, den tror jeg kanskje ikke jeg tør å svare på. Det vil være et politisk spørsmål, både i Norge og andre NATO-allierte. Jeg tror det er fullt ut mulig å tenke seg på et tegnebrett denne type scenarier, hvorvidt det er politisk mulig, og det, eller politisk ønskelig. Det er gjenstand for en politisk debatt, og som sagt, jeg har ikke skrevet noen debattbok. Johans poeng til slutt. Det nordiske har alltid vært viktig, og vi har jo klart å skjerme og beholde en av de viktige nordiske samarbeidets viktigste egenskaper, som er dets uformelle korrektør. Vi har jo tett kontakt med de nordiske landene, nordiske ambassadørlunsjer, kontakt på det faglige planet hele tiden. Men det som jo har forsvunnet er jo synligheten. Jeg husker en diskusjon etter at Finland hadde tapt dundrende valg til Sikkerhetsrådet, og hvor de hadde prøvd å profilere seg som The Nordic Candidate. Da fikk jeg en kommentar fra en god kollega som jeg stolte på, at The Nordics as a group are completely invisible in New York. Så i økende grad må vi søke å finne uformelle koalisjoner med land også i den andre verden. Og det har vi gjort mange ganger. Vi har gjort det i din tid i FN-systemet, Johan. Vi har gjort det foran valget av ny generalsekretær i FN for 2-3 år siden, med å utarbeide med en spennende gruppe land et paper som da kunne den nye generalsekretær kunne ta med seg. Og det var sånn vi gjorde hele tiden, også i Genève, og at etablere denne type koalisjoner. Og det er en nøkkel til å både forsvare det internasjonale samfunnet, men også når tidene måtte vende igjen og bli litt lysere. For tiden så synes det som vi i hovedsak må føre en defensiv kamp for multilateralismen og forsvare det som er oppnådd framfor å flytte merkestenene framover. Men for alle som spiller i forsvar, så vet man altså at da må man også ha øynene opp for kontringer. Du er en ung mann, Bjørn. Det har vi nå alle sammen hørt. Det er ikke slik som i Humlevika i 1948, da Hambro holdt foredrag med Nygaardsvold på fremste benk. Og etterpå, da Hambro var ferdig, så går han ned til Nygaardsvold og sier, slår frem på ham at vi begynner å bli gamle vi nå. Og da sa Nygaardsvold, ja, jeg hører det. Men her har vi ikke hørt noe til det, så denne boka får ikke lov til å bli avslutningen. Vi venter på flere bidrag. Og du skyldte her i et av svarene dine på informasjonsstrømmen. Du hadde ikke tilgang til informasjonsstrømmen, sa du. Du vet at da får du bare gjøre mer av det vi gjør her på huset. Vi graver frem informasjonen selv. Boka, den er altså til salgs utenfor. Dere kan vipse. Dere kan også bestille den på nett. For meg står det bare igjen å først og fremst takke Bjørn på det varmeste og det hjerteligste. Takk for innsatsen. Den er stor. Og takke dere andre for at dere kom og viste interesse for dette. Stilte mange gode spørsmål. Vel hjem og fortsatt god dag, alle sammen.